Når jeg ser at tunge skyer trekker mørk nå over oss. Når jeg ser i slibe kniver og legger opp til det å slåss, kan jeg gjøre noe med det? Kan jeg gjøre noe med det? Når jeg ser at noen stiger mens de tråkker andre ned, når jeg ser at mange skjelver bøyer av for det som skjer, kan jeg gjøre noe? Legger opp til det å slåss.